Det er nice. Det er nice? Ja. Er det nice? Ja, det er nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei, nesten ikke. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Det, har vi laget sånne jingles og sånne? Nei, jeg har ikke kommet sånn. Nei, men vi skal lage det før den blir sluppet. Ja, jinglen er nå 10 bomter, ut på tur. Det er så dårlig. Men det gjenspiller oss i et beskall. Skal ikke gjøre det for avansert. Har vi laget noen notat i dag til hva vi skal snakke om? Nei. Det er, ja. Eller så blir det bare surr og ræl. Det blir bare surr og ræl. Eller blir det det? Eller blir det det? Nå er det lenge siden du og jeg har vært på lufta. Ja, det er det faktisk. Men jeg skal ikke snakke østlending i dag. Men jeg har blitt litt påvirket. Når sist jeg var på ordentlig fisketur, så var du med to østlendinger. Ja. Nå så fiskes det også. Som du har sett i listene, så er jeg faktisk forbi deg i dag. Ja, det er helt enkelt. Altså, du er 1,2 poeng foran. Nå må du ta sånn roende den hesten din, trehakk. Det kalles grusing. Med en hel art tillegg. Ja. Og det vil jo da tilsi at du har et snitt som ikke er godt nok til å i det hele tatt nå opp på topp 25 en gang. Nei, men nå vet du, nå har jeg har en plan, og du har en plan. Jeg holder standhaftig med planen min. Jeg skulle ha 20 arter før deg, det fikk jeg til. Det har ikke vært et mål, egentlig. Det er bare tilfeldig. Men jeg skulle ha 20 arter, og så skal jeg begynne å kverne poeng. Så nå er poengkvernen godt, da. Og i går så hentet jeg... Du fikk en solid skrube, da. Det skal du ha. Ja, egentlig bare tilfeldig at det ikke ble 120 poenger. Jeg lå dunka i rek i nesa på... Jeg tror ikke det er lov å si det dunka. Nei, jeg tenkte akkurat det samme. Men du skjønte poenget. Jeg fikk skrubbe, og så fant du en liten kveite. Ja, så nå har jeg lyst til å gjøre noe som er radiofaglig sterkt, men veldig på kanten. Men apropos dunka i reke. Ja. Det går ikke. Det går ikke, vet du. Men det var, nei. den beklager, den lå der. Jævlig greit. Klart ikke gjesten vår å holde kjeft lenger. Det var vel litt av måloppnåelsen. Men jeg er ute og reiser på jobb. Jeg er i Stavanger, og så har jeg fått lov å være med... Du har rett og slett mast deg inn. Ja. På middag. Kan du presentere deg selv? Hvem jeg har vært på fisketur med? Alice Henriksen, amatørfisker, så jeg elsker å fiske. Ja, men jeg vet ikke helt om vi kan kalle... Henriksen, ja. Er vi mener. Med Alexander Anders. Ja. Ja. Jeg vet ikke helt. Hvordan kaller du amatør da? Når man driver og lander steinbit på vading. Da var det faktisk sjukt. Det er det villeste. Ja, men vi må komme tilbake til det. Ja, vi må begynne fra scratch, tror jeg. Det var mye disse to nettene. Ja, men det kommer litt utover i denne episoden her. Da skal det komme en sinnssyk historie, og så skal vi faktisk klippe inn noe lyd i dag, Simon. Ja, jeg har hørt det kommer noen sånne editorier. Hva kaller du da? Hva vil du kalle det da? Mm? Hæ? Skrik? Er det det du ville si? Han har ikke hørt det enda. Han har ikke hørt det. Nei, men det er veldig mye adrenalin i lufta der fra et opptak, et videoopptak egentlig, som vi gjorde i går. Det var faktisk ganske mye adrenalin hos meg også. På et tidspunkt så var jeg redd for å miste fingrene mine. Så det er jo spennende. Men vi skal ta det litt etterpå. Du må oppsummere litt. Hvem er du, og hvor tid begynte du å fiske, og... Ja. Alle de tingene der. Jeg er oppvokst på Bømlo på Mosterhavn med en familie som alltid har hatt båt. Faren min er kaptein og reiste mye, har vært mye med han og reist. Og så har vi alltid hatt båt hjemme på privaten, skulle jeg tjere seg. Når jeg var liten så hadde vi mørighet, vi var mye ute og reiste i, og så ble den byttet til en NB840, 28 kvadrat, med 3 unger, 2 voksne, 2 kaniner, 1 golden retriever. Så det var full rulle, god og høy. Heftig. Ja.
I helge og sommerferie, det var 5-6 sommerveker hver sommerferie, var vi ute i båten og koste oss. De andre satt, gikk tur og likte seg på brygger, men jeg var vel helst over bryggekanten og prøvde å få småfisk. Ellers så hadde vi en gummibåt på slep, og da rodde jeg ut gjennom og fisket. Og da var jeg ganske pysa, så da måtte jeg, hvis jeg fikk fisk, og jeg ikke fikk gliste den av kroken, så måtte jeg få ro inn igjen for å få pappa til å ta den av. Kanskje jeg var heldig at jeg lokket søsteren min med, så da var hun med, og så kunne hun kroke fisken av for meg. Så da var det ganske mange år. Til og med når jeg fikk poeng på, så måtte jeg kjøre inn igjen for å få fisken av. Så jeg har blitt tøffere da. Nå det i siste året, selv om det var litt hyl i natt. Så... Ja, altså, apropos å komme tilbake til det, så de der opptakene, det var helt legendarisk. Men artfiske, du må bare skyte inn, Simen, selv om du sitter bak skjermen der. Ja. Ja, hvis det plutselig er noe, vil du si. Jeg har en tendens som agenser fortsatt. Ja da, det regner jeg med. Ja da. Men jeg har funnet ut at bømlo-folk er ikke noe bedre. Nei, altså bømlefolk er helt forferdelige, men det får de ta med seg selv, tenker jeg, altså på sin egen kje. På skravling? Ja, på skravling, ja. Der er jeg ganske flink. Ja. Jeg kan signere. Men det er jo en slags premiere i dag, da. Dette har jo vært en veldig sånn mannsdominert podd, der det er mye mannlige... Hvor er det da? Hvorfor er det ikke mer dame? Hva greier jo? Det var det jeg tenkte jeg skulle spørre deg om. Hvordan får vi med flere kvinnelige fiskere i dette miljøet? Jeg tror vennene mine og familien min og alle på jobb er lutleie og hører om fisken min hele veien. Så det er så mye på å lokke deg. Jeg synes det er helt sprøtt. Altså for meg er fiskingterapi det, liksom det beste som finnes. Uansett hva jeg er gjennom i livet, så er liksom fisking der jeg kobler og koser meg. Mm. Så jeg synes det er helt rart at ikke det ikke er mer fiskere, i hvert fall dame. Jeg skjønner ikke. Men tror du kan ha noe med at du har vokst opp med å fiske å gjøre? Ja, altså... Vi var mye på båttur og sånt, men og mamma var veldig flink å fiske når hun levde, men ikke resten, så jeg er liksom ikke sånn veldig oppvokst med det heller. Det er kanskje de siste 2 år også, at det har kikket helt ekstremt. Tidligere var det bare pilking, sant, og ta en fårepølse, for da hadde vi kjøleskap i båten, på kroken liksom. Det var jo skikkelig sånn gjelda opplegg. Hva sa du? Du fisket med fårepølse? Ja. Hadde jeg kjøleskap i båten, det var genialt. Ja, ja, ok. Men hva får du på? Færregult og blåstål og alt går på forbruset. Ja. Ja, til og med pølser. Altså hvis vi grillet på kvelden, var det pølserester, du tok det på kroken og jeg fikk fisk. Det der kan jo være en greie, Simen. Jeg har hørt hummerfiskere som bruker fenalår på angene hummertegner med. Ja. Jeg skal bruke opp fenalår til sånt. Nei, det... Men hvis du er ferdig med et fenalår, ja. Du kan jo mure det i tegnet. Da er det jo bare bein igjen, Martin. Nå må du skjerpe deg. Ja, men det lukter jo. Vi har lært oss det at det er luktstoff. Så vi driver og pensler inn pilker og alt mulig med sånn her... Gobblebait. Det er kjempelust å prøve. Man har snakket om det. En liten må ha vel de... Det er vel egentlig første gang... Vi må ta en liten plugg der til Sturla og Gobblebait, faktisk. Nå kommer de med produkter i... Hvordan vi nevner det på podden? Ja. Vi har jo testet... Ja, for det er jo første gang vi nevner det egentlig i sånn... hva skal jeg si? Offentlig rom, alt oppe å si. Men vi har jo testet det litt grann. Ja, det var noe med det å snakke i munnen på hverandre og sånn også. Ja, ja. Vær så god, der fikk du den. Det er ikke så lett. Hæ? Nei, det er ikke så lett. Vi har litt dårlig dekning her, skjønner jeg. Ja, for det er noe legg. Det får dere bare leve med. Altså, produksjonsmessig, den podcasten her, ligger på sånn 3 uansett. Så det får folk bare leve med. Ja. Men det er jo greit. Men ja, nei, men det jeg prøvde å si da, det er jo, vi har drevet og testet Gobblebait litt grann her. Både på torsk og bergylt og alt mulig. Og det har en effekt. Det har en effekt, absolutt. Ja. Spesielt god effekt på lyr og så videre. Mm. I hvert fall der vi hadde mest suksess med det, sånn i utgangspunktet nå. Men
Jeg vet ikke om dere fikk med det, men de kommer vel nå med nye, altså der kommer produktene faktisk ut som et skikkelig produkt. Vi har vært med I testfase nå. Ja. Og de ligger på Insta, vi kan dele og drive med ting med der. Det skal vi gjøre. Vi lager en link I et eller annet sted, så folk finner. Men tilbake til det som mer interessant, fordi vi har jo nå, altså det, vi har jo økt kvinneandelen I denne podcasten nå med 100%. Faktisk. og det må vi jo grave litt mer I, Martin. Ja, jeg kan bare ta det første først, for det var et spørsmål jeg tok når vi var ute og fisket I går. Så tok jeg opp dette med havfiskeren og den kvinnelige havfiskeren, klassen på en måte. Det smaker I kjønn, skal få lov å delta. Ja, det antageligvis det som gjorde utslaget, Simon. Ja. Men der hadde du noen tanker. Altså... liksom bare sånn det å vinne den klassen. Altså det fint, det veldig bra å ha en kvinneklasse, men jeg kjenner jeg blir jo liksom fyrt og litt sånn, hvorfor skal damene være dårligere, eller på en måte hvorfor skal jeg være egen klasse på fisking, sant? Jeg får litt sånn F I meg, at jeg har jo lyst til å gjøre det like bra som guttene. Ja. Men det fyrer bare å vunne. Men, og det jo sikkert kjekt for mange damer også, at på en måte vi har en egen, men jeg kjenner jeg vil jo gjøre det bra iblant guttene også, ikke bare damene. Ja. Ja, for det, vi har jo ikke en egen manneklasse, sier man. Nei. Det synes jeg vi skulle ha. Altså, ja. Likestilling. Altså... Fisking har ikke noe å si om noen kuk eller ikke, tenker jeg. Nei, det, liksom... Nei. Det har jo strengt at ikke det. Og den spøken min må dere bare ta for alt det har vært, men gå og se på gamle filmavisen-videoer fra 1950-40-tallet. Ja. Så er det... Ja, det egentlig bare der det stammer fra. Det bare... Ja. Sånn. Fikk du litt kalde føtter nå? Yes. Det internett, og vi I 2024, og det spøker om alt mulig rart. Det ikke alltid alle tar. Nei, det livsfarlig å være på internett faktisk I 2024, og prøve å være morsom, egentlig. Ja. Men jeg tror kanskje vi bør endre litt. Altså, vi bør ha en sånn sport og friliv slash humor kategori på podden vår, faktisk. Ja, men det altså, for jeg tror ikke det har noe for seg å ha en henklasse, for eksempel, heller I havfiskeren. Altså, det, ja. Hvis man skal virkelig 2024, så må man jo spørre om pronomen til hele gjengen som med før man lager klassene. Ja, da jeg Apache-helikopter, hvis noen lurer. Ja, da vinner du den. Og ja. Hovedpremien en reise til Hemmingodden. Ja. Så skal jeg klare å finne på noe som ingen andre klarer. Ja. Hæ? Du skal finne på? Nei, altså hvilket pronomen jeg skal bruke, for da vinner jeg den klassen. Nei, men nå drar vi det ut I vidden her. Hva det? Uansett, sånn, vi ser alltid noe feil eller dumt eller sånn, altså ingen mener noe vondt, tenker jeg, sant? Nei. Men du vil alltid se noe feil eller dumt. Ja, ja. Sånn det jo, 2024, du kan ikke se noen ting Nei. Før det feil. Nei, men Alice, du gjør det jo bra da, I årets kvinnelige havfiskerklassen, selv om man kan være uenig om den skal finnes eller ikke. Ja. Har en god start I hvert fall. Det ikke derfor egentlig at jeg jo Alexander Anders. Ja. Selv om at jeg banner jo steiken når Anders får, og Anders bare, med på lag, alle. Så jeg bare, ja, jeg vet jo da, men jeg vil jo ha den fisken jeg også. jeg tror meg og Simon kjenner oss litt igjen der, for det blir veldig mye intern konkurranse på laget. Ja da, men jeg unner deg den skrubben der. Noen over 100 poeng må du få I år også. Åh, jeg har ganske mange over 100 poeng til nå, altså. Hvor mange du? Nedlatende. Ja. Åh, fy. Vi skulle hatt en sånn bakkamera-video en dag, der vi hadde skjult kamera. Vi burde fått bordet å sette opp det en dag. Ja. Nei, altså, bare for å ta det helt sånn konkret. Jeg har en, to, tre, jeg har fire fisk som blir stående I år. Ja. Det en bra start. Det en veldig bra start. Som jeg ikke, av 19, som jeg ikke gidder å gjøre noe med. Ja. Men vi snakker jo mye om strategi, da. Hva strategien din for resten av året?
Fiska. Ja. Men da, det ikke så lett når han hinner vil til Italien I påsken, og til Spanien på sommeren, så det ødelegger det mine planer. Men ja, jeg må tåle det. Jeg har lært meg en ting I det huset her på ganske kort tid. Det litt sånn omvendt rollefordeling på akkurat det med fiske. Ja. Det veldig glad I fisking her nå, men det har nok bikket litt ekstra på meg, tror jeg. Og det ikke sunt heller. Jeg må nok lære meg å roe litt ned, Roger. Altså. Nei, det ingen grunn til å roe ned. Nei, men altså, det jo litt sånn, skal du vinne sånn, så, eller vinne I hvert fall. Jeg vinner ikke uansett, det jo glemme sak. Men og topp 20 hadde jo kanskje vært like gøy. Ja. Jeg har aldri sagt, men det hadde faktisk vært like gøy. Ja. Det var veldig dumt. Ja, det notert. Fordi ja. Noen har laget nattemål også. Nei, jeg skal ikke bade. Jo. Det blir en event på Isdal lille julaften. Det blir det fort. Det ender jo opp med at alle må bade lille julaften. Ja. Jeg vet ikke om jeg skal til Bergen lille julaften, da tenkte jeg Gran Canaria, men... Nei, altså det maks 4 grader vann, faktisk. Ja, det kalt 4 grader. Jeg har vært I sjøen 2 ganger I år, Simon. Eller ikke I år, men altså, denne vinteren. Ja, altså det som profesert da, hvis man skal klare topp 20 I år, så det at du må ha et snitt på over 94-95. Det min profesi, by the way. Du må ha snitt på over 94-95, og så må du ha alle 20 artene. Ja. Da du på innenfor topp 20. Mm. Skal du være innenfor topp 10, som har hatt snitt på 104, tipper jeg. Ja. Hei, ja. Og alle 20. Topp 3, da. Det som Martin skal. Topp 3, da må du ha snitt over 110. Ja, altså jeg skal vinne I år. Jeg har faktisk kommet så langt, det ikke kun. Ja, da må du ha snitt på 118. Ja, kanskje. Nei, 118, jeg tror du vinner på 100. Du vinner på 113. Ja, 112,5. Ja. Men... fordi at det har åpnet seg en del muligheter. Og det blir her, hemmelig denne, inntil videre. Blir hemmelig inntil videre, ja. Men han har gått rett hjemme hos Daniel. Fordi at altså han må begynne å melde inn fisk snart, hvis vi så kommer til å puste han I nakken ganske snart. Men du litt mindre interessant I dag, Martin, enn hun som sitter ved siden av deg. Nei, jeg selvsentrert og ego. Jeg elsker det. Du har balla, du skal vinne. Ja. Du mener. Det, nå har jeg annonsert det, og hvis det ikke, Shit. Så blir det noen bading da. Men det går fint. Bading, du må hardere til verk som det. Ja, jeg tror det. Men vi må inn I gode fiskehistorier. Ja. Fordi altså, det startet jo... jeg har et spørsmål først. Jeg har hvorfor havfisker? Ja. Siden vi var I den løpet der. Aner ikke, egentlig. Vi var vel på hyttetur med meg, Alexander og Anders. Og så var det vel Anders som snakket om det. Da på nyttår, bare sånn, skal vi være med I havfisken? Jeg bare sånn, her, hva det for noe? Nei, liksom, det bare 60 kroner, og så være med, og så ha målmatta, og så legge inn. Jeg bare sånn, ja, det ikke vits, jeg kommer ikke vinne uansett. Sånn, nei, men du får jo premie og sånn på julekalender. Jeg bare sånn, ja, greis. Og så gjorde vi, og så ble vi jo helt hektet. Så jeg vet ikke, det var vel Anders som fikk høre det via Daniel, tenker jeg. Ja. Det var vel sånn med datten, og så bare, når du med I konkurranse, så jeg har jo litt konkurranseinstinkt, alle med tre, så da, ja, da klikker det litt. Ja. Det veldig, veldig kult, veldig sosial. Jeg har blitt kjent med sykt mange folk, og jeg jo blitt mye mer sosial enn hva jeg var før. Nå går jeg ned på brygget her og bare sånn, spør hva folk får, om de har fått fisk når de kommer inn. Jeg har blitt kjent med masse nye kjekke folk. Jeg har vært med og fisket, og det jo kjempegøy. Mm. Jeg må bare si at det har vært veldig hyggelig å komme ned og dra og fiske. Det liksom, det bare for å underbygge det. Nå var vi I Ålesund, og vi snakket mye om Ålesund. Veldig gjestfri mennesker, og så tenker jeg, ok, det liksom der. Så kommer jeg ned her, sånn, så rett ut og fisker igjen med en gang, fordi at man blir kjent med fiskere. Og så kom jeg på jobb I går, satte jeg I et møte, så gikk skikkelig seikt. Og så han ene, han kjente meg igjen fra bomtur-greiene. Og han bare, ja, du jo Martin fra Team Bomtur, så skal vi gå og fiske sammen I kveld, eller? Jeg bare, shit. Så det der med det sosiale, det...
Veldig kult, veldig kjekt. Blitt kjent med folk over hele landet egentlig. Ja. Veldig, veldig gøy. Ser du litt på sosiale medier med fiskingen da? Ja. Det er viktig å få fram. Ja, det litt på gøy. Det var litt sånn, jeg tenkte familie og venner var sikkert lei å se alle fiskebildene mine, så lagde jeg en egen fiskeside på Instagram. Ja. Da må du jo si hva den heter da, sånn at folk kan se det. Ja. Alice Fishing 96 heter den. Enkelt og greit. Veldig gøy. Ja, da det inn der, og så følger. Og før du har vært inn, du som lytter på nå, så gidder ikke vi å si noe mer, så du må inn og så må du følge først. Så skal vi fortsette å snakke etterpå. Da skal vi ha sånn kunstpause, liksom. Ja, det skal vi faktisk. Nei, vi skal ikke, jeg bare tuller. Ingen av oss hadde klart da. Ja, men havfiskeren, ja. Og så må vi inn i det der gode fiskehistorier og litt sånn så det. Ja, for dere må jo fortelle om det. Dere har jo vært nå på noen strender de siste dagene. Ja, men jeg tenkte vi skulle ta den. Den skal vi spare helt til slutt. Da skal vi spare den helt til slutt, ja. Ja, vi skal faktisk det. Fordi nå har jeg begynt med litt sånn teknikk. Sånn podcast-teknikk for å få folk til å høre på hele podden, så må du tease dem om en god historie i starten. Ja. Og slutten av episoden får du 1 million kroner hvis du hører ferdig. Ja. Det var bare en spøk. Ja. Nei, men gjennom livet, hva dine beste fiskeminner? Og liksom, du skal kommentere noe av det, liksom. Ja, hva er det da? Det er egentlig alle turene med den sosiale biten med å fiske. Og når jeg var yngre, sant, og mamma og pappa holdt på å pakke i båten, og jeg kjeder meg, så holdt jeg på å fiske på bryggo. Og der fikk jeg en ganske fin blåstål. Og den har jeg liksom fått opp i en år, og samme blåstål på samme plass. Ah, ja. Så i fjor så fikk jeg jo den på 36 centimeter. Ja. Og så kom jeg Daniel. Og for at ja. Det er sjukt, du holder på å klikke. Det er irriterende. Så Daniel må ikke få den i år, så kan jeg få min igjen, og så håper jeg han vokser litt. Eller, ja, altså, du har fisket samme plass? Ja. Ja, jo, han bor samme plass. Det er samme jævel hele veien. Ja. Så det er bare Daniel må ikke få sin nå, og så kan jeg få det ene største blåstål hadde vært gøy da. Ja, der jo også mitt triks på berghjulten nå. Jeg hadde jo størst i fjor. I år har han jo vokst en santi. Ja. Vi bor jo på nøyaktig samme plassen. Ja, ja, ja. Hele veien. Jeg vet jo sånn om trendkord har fisket den. Ja, men den krever... Ja. Han krever egentlig en pappaperm. Nei, den krever flytting av båter som ikke våre. Ja. Ja. Det barnevogn og en hånd, og så det fiskestongen den andre, Simen. Ja, for det. Ja. Simen skårte mye poeng i fjor. For å være i pappaperm på den brygga der, tror jeg. Ja. Ja. Det er pappaperm. Men jeg er jo, det skal jeg faktisk, altså der må jeg faktisk skyte inn, jeg er allerede forbi fjorårets poengsum. Ja. Ja. Det er vel for så vidt jeg går da. Ja, jeg går da. Ja, du er langt forbi. Ja, for jeg skårte jo jævlig dårlig på slutt. Du var på 40. plass i fjor. Ja, jeg ble så opptatt med å fiske regnbøret og sånn drittfisk. Du ble litt hekt av det, ja. Ja, jeg ble ikke hekt. Det er en dugnadsarbeid. Viktig dugnadsarbeid. Ja, ja. Helt enig. Ja. Det var veldig bra. Men jeg merker det som vi prøver å rekke frem de der gode historiene her, og så er det rett tilbake på havfiskeren. Så konkurranseinstinktet er der. Ja, det blir jo det fort det når det er en sånn felles multiplum. Ja. At det er det man sogner tilbake til. Ja, det er sant. Nei, så var vi jo på Sørøya for 3 år siden, og der fikk vi en kveite på 144 centimeter. Den var 45 kilo, så det var gøy. Ja. Det var veldig, veldig gøy. Ja, men hvorfor ikke Sørøya i påsken? Hvorfor liksom Italia og vi? Ja, det sier jeg også. det var litt klaging på en sånn felles Snap-kanal, altså på havfiskeren der. Ja. Jeg prøvde liksom å fyre opp under, og det så hyggelig ut. Nei, det er det faktisk ikke. det var veldig fint. God mat og god vin, og vi koste oss. Men når du ser liksom, det tikker fisk og liksom, på snappen, så kjenner jeg det får vondt i sjela. Vi hadde det så utrolig fint på påsketur i Ålesund, med fiske hver dag i alt for mange timer. Fikk nesten ikke fisk. Jeg skulle til å si det, fikk du noe? Jeg så du telte litt tid på fingrene der for å se det. Det måtte litt sabeltann til før det der skulle gå seg til. Ja, ja, var det ja, nei. Altså for alle de som lurer på hvordan det er å reise på tur med oss, så går det an å gå inn på YouTube. Og så hvis du da ganger opp det du ser på YouTube med cirka 45,
sånn i trivselsnivå, så vi omtrent der, tror jeg. Ja, for det må vi jo helt ærlig si at det ikke alt som tåler internettlys. Nei, det det ikke. Men der har vi vært ganske gode. Jeg synes vi har filtrert ganske godt. Ja. Ja. Så vi prøver jo å lage underholdningsverdi, så, og vi tilbake på det da, som vi snakket om her for noen episoder siden, at det med sånn konstruktiv og ukonstruktiv kritikk, det tåler vi. Så, og det har kommet veldig lite kritikk sånn i form av sånn negative tilbakemeldinger, og det synes jeg egentlig litt kjipt, for det hadde fyrt opp stemningen litt. Det har vært veldig, altså få noen negative tilbakemeldinger, vær så snill. Ja. Kom med da. Ja, for da skal vi bare gange det negative med 1000, og så gjøre det til en ting i stedet, for det mye. Du må ikke avsløre planen vår her. Å nei. Vi skal selvfølgelig ta alt til etterretning, og følge og føye oss etter. Ja, det er litt sånn som det der med Norges rekordgreiene mine, for det ble en ting. Endrekene du ja. Snakker med deg igjen. Ja. Du har kavet meg en endrek i lysing nå. Ja, det har jeg også, faktisk. Hører du da, Simon? Ja. Den lange helgen vi kom i sommer, da det Endrek på lysing har lovd meg. Ja, for det ikke faktisk siden enda, men det en lang helg i sommer hvor vi må være fiskeguider i Bergen. Ja, for du har veldig god sånn, track record på å ta med deg veldig mye folk til den lysingplassen din. Ja. Jeg har hørt da at en biter den eller biter den ikke. Jeg håper man biter noe med. Vi hadde klubbtur. Altså nå har jeg professert den spotten her i aldri så lang tid. Her det monsterlysing, her det lange, her det kveite, her det alt, vi får alt på den. Og så drar vi med hele klubben. Nå, Martin, må du ta en rolig pause. En lange av... Ja. Takk. Bare en litt av sånn internet-caching-runde. Your internet is unstable, stod det. Ja. Er vi tilbake? Du tilbake nå. Ja. Nei, men poenget er, det var den turen med hele klubben. Altså, vi provoserte den i en evighet, og så var det bare sånn, vi fikk en lange. Så, det var god stemning da. Etter Daniel-mål, en korte. Ja, en korte. Men ja. Men det som gøy at jeg har en lysingspot du ikke har, som har levert lysing allerede hver gang jeg har vært her i år. Ok. Men den viser du meg da, sant? Det spørs helt det. Oi. Hva er det for noe? Hva vil du ha? Hva er en skrubber du, eller? Ja, det må jo ned og få noe middag. Jeg hører jo rykter om at det er middag og skrubbe, så da... Ja. Quid pro quo Clarice, og så videre. Ja, altså i dag har jeg fått fisk til middag. Ja. Og der må jeg skryte litt grann, fordi to her er Rolls Royce på å lage middag. Jeg vet ikke hvem av dere som lager middag. I dag var faktisk jeg, Alexander hadde den biffsalaten i går. Ja. Alexander er flink, jeg er amatør. Altså da biffsalat, det da sånn som du, altså restaurant kan ta seg en bolle, det var mye bedre. Også i dag så var det hyse, ikke det? Jo. Bare sånn. Den på 61 centimeter, så jeg fikk noe. Ja. Kan dere vekse? Ja. Det er helt primus. Så det, er ganske, okay. Det er ganske hyggelig å komme til Stavanger, va? Ja. Det er ikke bare... Vi får komme, Simon. Ja, vi får ta det på fellesen. Nei, men bra. Men da har vi har en planlagt tur i Bergen, da må vi få lysing. Hva andre ting er det vi kan fiske i Bergen som vi ikke har i Stavanger? Blåkjeft. Blåkjeft, ja. Ja, kan få han ikke se sand, men det har vært vanskelig. Så vi kan ta noe ståke. Ja. Vi må bare passe på at vi får nok avstand nå, at ikke de kommer så tett opp under poeng. Du vil ligge så langt opp at du ikke tenker på det en gang. Ja, du vet ikke helt det. Det kan jo være det dette av. Plutselig så kommer en sånn her regnburømmingen. Eller at jeg havner på. Så du faser ut med en gang havabåren begynner å leke i Siver igjen, så er du ute og kjører og skal ha en rekke havabår også. Ja, og det... Altså, jeg bekymrer meg så utrolig lite for din prestasjon i den havfiskeren, at det liksom... Du skal jo til Sørøya Måne, og du skal til... Nei, det var en måne på Sørøya. Nei, jeg har ikke sånn sagt om det. Ja. Du skal ingen plass, du skal være i Bergen, du. Ja. Ja, det er godt vi har klipp og lim, så vi får se om Simon klipper og limer. Ja, fordi det også, der må vi jo bare beklage forløpig. Det kommer
Flemmer-episoden på vei. Den tar bare litt tid, fordi det dessverre, som vi var litt inne på tidligere, det mye som ikke tåler internetslys. Ja, blant annet 90% av det. Det fire mannfolk sier i en båt ikke alltid nødvendig at havne på internett. Nei. Selv om de klar over at det tas opp. Så, så kan det hende at det må jobbes litt med selve innholdet der. Ja, men denne episoden blir helt sjuk. Denne episoden på vei. Ja. Arbeidet begynt. Ting tar tid, og så videre. Ja. Men jeg må fullføre en ting, Simon. Ja, og før denne episoden her slippes, så kommer oppdateringen av havfiskeren, for den lages etterpå. Ja. Så den kommer før denne, og så kommer denne. Det her blir sånn statistisk umulighet, men det får bare være greit. Vi ganske gode der. Ja. Nei, jeg må fullføre det andre greiene, for det der med å fyre bensin på bålet og gjøre ting som folk sier vi må roe oss med og sånt. Det var noen som kommenterte i en viss offentlighet at jeg måtte jekke meg litt ned, for det kunne bli litt negativt tatt opp i sportsfiskemiljøet i Norge, at jeg drev og snakket om Norges rekord hele tiden. Hæ? Ja. Men du mener da? Ja, for det seriøse sportsfiskere rundt forbi. Jo. Og da tenker man at, ok, da det bare å fyre på, ja, og så kjøre på sånn skikkelig hardt med det da, og så bare fortsette det. Ja, det jo derfor det har blitt en greie da. Ja, men det Hvorfor lite helt tydelig så det blir? Så jeg litt sånn, hvorfor? Nei, gjør det han, kjør på. Nei, altså, Enrik Martin uten Enrik jo en god stemning-greie, det. Neida, så, men ja. Hva planen videre fremover for vår parten nå da? Hva skal fiskes? Ja, det var da. Vi skal reise litt med også, så jeg gleder meg skikkelig. Jeg hadde tenkt på stedet mitt, men nei, men med kveta må vi få, og så tenker vi med blåskjef må vi få. Har lyst til å forstå lenge, den tror jeg er skikkelig gira på. Mm. Ja, nei, så har vi mange dumme fisker vi mangler, sånn som du får typ på sommeren. Så må jeg egentlig bare forbedre, egentlig, alle. Ja. Ja. Men reiseplaner, hvor har du noen destinasjoner? Ja, vi skal en veke til Molde i sommer, og så skal vi en veke til Senja nå, slutten av helga. Senja er fint. Åh, det ser så fint ut. Jeg har hatt så lyst lenge. Det kjempegira. Så vi skal jo fiske, og vi skal ikke bare til Italia, San Sebastian og Frankrike. Vi skal fiske litt også, skal jeg klage. Du kunne jo fiske til Italia, kunne du ikke det? Jo, den abboren din, den der. Den var på hver eneste menu din. Ja, det ser jeg på. Ja. Du sliter litt med registreringen der, hvis du skal melde inn fra Italia. Ja. Du må ha den med deg levende i en kasse, så må du release den i sjøen i Norge, og så må du få den til bit igjen. Det ikke mulig da. Men vi må ta denne syke historien. For nå så kommer det noen klipp. Vi begynner med den syke. Vi har ikke så mange historier før den syke. Har vi det? Det var mange netter. Ja, sånn sett. Men vi Subbene og ål og den der uren som kjørte i deg og Ja, der en del syke historier, men jeg tror vi må bare knekke den, for nå skal vi drive med sånn silent treatment igjen, og så skal vi høre på et klipp som jeg da skal sende til Simon etterpå, av en lyd, som skisserer litt grann hvordan det der faktisk hørtes ut. Ja, jeg spent. Det er garantert ikke bra. Det panikk. Ja. For å si det sånn. Når du står der med vaderen og vatten opp til livet, og har ikke sko, det er skummelt. Ja, men vi kjører klipp, og så kan dere høre på det, og så skal vi gå litt gjennom det som skjedde der etterpå. Det greit, Tøffelhus. Da snurrer vi film. Du trenger ikke å holde kjeft nå, det egentlig bare fortsatt. Bare gi meg to sek, jeg skal gjøre en sånn. Ja. Nei, den tar jo ikke klappinga, fordi... Nei. Ja. Flott! Sånn, ja. Silent free. Jævla proft, sånn der podcasting på gang her. Nei, det dyste greier. Men ok, vi fortsetter. Det nice. Det nice? Ja. Det nice? Ja, det nice. Nice? Har du fått fiske på det? Nei, han har jeg visst det.
Faen, er det mulig? Der. Der, ja! Ta imot! Ta imot, Martin! Ta imot! Faen! Nå henger så dårlig. Ok, da tar du tak i stangen, Snøre. Nei, ikke Snøre. Helvete. Ok, vi har nede nå, så går det fint. Ny reka. Ok, du får løpe seg i midten. Etter ny reka. Ja. Jeg har problemer. Jeg så at han satt helt ute, så jeg hadde tenkt å bare grabbe han rundt hovedet. Ja, ta hele reka. Du får løpe på den, du. Jeg kjører på meg. Men ta han nå! Jeg kastet stangen min i sjøen en annen plass. Hæ? Jeg kastet stangen i sjøen en annen plass. Det er jo fin, altså. Ja. Du må bare ta den. Nå stikker han og går utover. Er det mulig, da? Det nice. Det nice? Ja. Det nice? Ja, det nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Altså, det dere hørte nå var lyden av et ekstremt høyt adrenalinnivå. Du må fortelle litt om hvordan... Ja, vent litt, vent litt. Så utrolig morsomt! Jeg har da ikke hørt denne lyden enda, så for meg så blir dette også en overraskelse. Ja, det blir en overraskelse. Det blir kjempegøy. Men, eller, det var kjempegøy. Hvordan blir dette? Vi er utrolig dårlige på sånt, Simon. Ja. Men... Vi gjør litt humor ut av det. Men ta meg gjennom hvordan startet det, hva skjedde. Og så tar vi alle de andre syke historiene etterpå fra de samme fiskene. Ja. Ja. Vi får koste oss, meg og deg, sånn, hva det, en meter og to fra, og så liksom sånn 30 skrubbe. Det var helt vilt, mye skrubbe. Koste oss, det er fint. Og så sier du, ja, jeg går litt utover her, jeg. Og det var det alt for djupt, og da var jeg sånn, ok, det er no go. Jeg går innover. Og så, det er sikkert første gang på 2 meter, vi er liksom typ fra hverandre mer enn 2 meter. Mm. Og så... Ja, for det er noen som er litt redd for krabbe. Nei, men det var ikke det som er redd for hverandre, det er fordi du har knust brettet ditt. Ja, det er sant. Men ja, jeg er litt... det var litt sånn ulv, for jeg ble tenkt å ta råd, så jeg smaker på vannet, så jeg klyper, det er jeg ikke så glad i. Så du trodde sikkert det var ulv når jeg ropte det også? For jeg hadde jo ropt litt før også. Ja. Det er litt lyd. Men så ble det så mye rop. Poeng til slutt, så bare for å oppsummere det klippet, dette er jo da klokken jeg så det foto som jeg har tatt, når den ble landet så var klokken 01.24 sånn, så alle disse lydene her har da skjedd midt på natta der to mennesker går og lyser ned i sjøen, og så er det plutselig masse skriking og roping, så jeg måtte snu meg et par ganger og se etter politibil og at ingen ringte politiet der, det synes jeg faktisk er litt rart, det er litt urovekkende faktisk. Ja, det var høyt, det er ganske spratt faktisk, og jeg brukte navnet ditt sånn 20 ganger kjempehøyt, det høres jo ikke bra ut. Nei, det er ikke det, det var en skikkelig episode der, som folkene har blitt litt skremt av faktisk, men ja, så går vi da så retten opp til livet og liksom går andre veien, og så ser du sånn gråblått til svømme bort i huden, jeg blir sånn inn i helsike Martin, en steinbit! Og du bare, hæ, jeg bare, steinbit! Og du bare, kødder du? Bare, nei! Kødder du? Nei! Kom her nå! Jeg løper! Jeg bare, løp fortere! Har du noen gang prøvd å løpe med vann opp på brøstet, Simon? Altså, typ, vi har jo vadet litt, men fridig, altså, det går ikke an å løpe under vann. Nei, det er raskere å svømme. Ja, men det er iført Du lagt deg på svøm, ja, men jeg ropte på full hals. Ja, men det er iført våtdrakt. Vi gikk jo strengt at det ikke med våtdrakt, det var med vadere. Det er sant da, det er sant da. Som da var lekt da. Jeg tømte flere liter med vann etterpå. Ja, vet du hva, jeg måtte faktisk, mens du var her, måtte faktisk inn og se at får du vader i størrelse 48, liksom? Og det gjør du. Ja, ja. Jo, jo. Ja. Så... Har du ikke vader? Nei. Å herre, du må få gang. Så jeg sitter og bestiller på sitt fiske akkurat nå. Ja, det er knallgøy. Det er ikke så dumt. Da spurte vi ut igjen, ja. Ja. Er det noe vi kan i denne podden, så er det å spore av. Nei, så kommer du beinene imot meg. Litt som slow motion Baywatch. Med biobrillene oppå kapsen. Fy på det.
Jeg tror ikke jeg snudde meg og tørde å se på han en gang. Jeg hadde blikket festet på den steinbiten. For jeg lyste på han, og jeg følte at han kom nærmere og nærmere. Og jeg kjente bare sånn, han følger lyset, Martin. Han følger lyset. Det snudde som at jeg liksom lyset en annen plass, for jeg tenkte, jeg fører han fader meg til beina mine. Og dritskummelt. En steinbit har da et sånn kjevetrykk på sånn, jeg vet ikke hva det er, halvannen, to tonner eller noe sånt. Hva er det tonner? Du vet hva som skjer når du holder på sånn. Det blir forbannet bil. Martin? Ja? Der må du ha en liten sånn kunstpause igjen, og så må vi drive med det jeg tenkte dere om. Ja, sånn. Nå har vi tenkt oss om. Nå er vi tilbake. Ja. Nei, du vet altså ikke når dere kommer til, når du begynner sånn med steinbiten, har så og så mange tonntrykk og så videre. Ja, du skal du på internett og sjekke. Ja, selvfølgelig. Jeg har hørt at det er 2 tonntrykk. Ja, nå får vi se hva tidens kraftigste bit. Den har 963. Nei, det er den amerikanske alligatoren. Ja. Ja. Det har jo så masse sånne små fisker som ligger nede på alligatorer, men vi vet jo ikke hva fisk det for dere. Det var fullt av dem. Mm. Vi sa det var sånne små babykrokodiller, liksom. Mm. Det må vi finne ut hva jeg gjør. Ja, det var spesielt. Men ja, ok, nå er vi inn igjen i scenariet. Se for dere egentlig som Baywatch-løping, bare iført en felleskjøpe kjeledress og bakover caps, eller oppover caps, der kommer jeg løpende bortover i sjøen. Ja. Ja. Og så er det skriking og hyling og roping. Altså, det mennesket som vi sitter og prater med har et adrenalinnivå som ikke er sant, faktisk. Jeg trodde at jeg med ADHD og full pakke var travel, men... Du har kanskje hatt noen bokstaver, jeg også. Jeg tippet det, faktisk, ja. Uten å... Ja, men, og så kommer jeg bort der, da. Jeg forventet jo da at hun hadde begynt å fiske etter den fisken her. Vi gikk jo egentlig etter skrubbe, så det var jo småkroker. Altså. Jeg skrev på Instagram 2-0 krok, og så kom Alexander bare sånn, du hadde en 4-kroker, liksom. Du hadde enda mindre. Det var faktisk helt vilt. Ja, det var småkroker. Så var det liksom bare sånn, så står hun jo bare der med full panikk, og det er en steinbit som svømmer rundt beina på henne. Så bare, helvete, hvorfor har ikke du begynt å fiske på den fisken enda? Åja! Ja, herregud, jeg herre, så tar jeg en hel reka på den lille kroken på tvers, det var liksom så vidt liksom, krokspissen var ledig og tilgjengelig, skal vi til å si, og helt løye ja. Og så hjemme ute ja. Og der begynner han å glefse egentlig ganske fort og så hugger jeg til og så kommer han opp mellom oss og mellom rettet og begynner å sprelle som et uvær. Og begge med to står litt sånn, inn i helsike, hvordan ser vi det her, hvordan ser vi det her? Og du sa du skulle ta han, ja, men du sto litt fryst for å si det. Ja, men han slengte så jævlig med hovedet, og ja. Så når du da vet at han har 2 tonn trykk i... Det er, der må jeg skyte inn. Google gir faktisk totalt kun 21 treff på kjevetrykk steinbit. Ja. Og ingen av de... Ja, han gir 320 resultater, men allikevel, ingen av de er relevante. På å spørre en biolog, så svarer biologene med at det vet vi ikke, det har vi ikke klart å finne ut. Så utgangspunktet er mest sannsynlig 3000 tonn. Ja, det er nok 3000 tonn. Nei, hun skjønner på. Nå fikk jeg panikk, jeg skal aldri mer bade. Herregud. Du kan faktisk bruke den til å presse ut lager og sånt, og lager på henger og sånt. Løk. Det var et bra poddøyeblikk, faktisk. Der er det god, Simon. Det var blånt. Ja. Men nei, og så videre, så får du kroket han. Kommer han opp, og han rister frem tilbake med hovedet, og du står og skriker, og jeg skal prøve å få det der beist. Han er jo så mye, så vi får ikke med oss hvor han er. Han er mellom oss en plass, men det er sånn, hvor er han? Hva er det peiling og bein står der? Nei. Ja, og så ser jeg jo da at kroken sitter sånn bare helt ute i munnviken, så vidt det er i åpningen på kjeften. Og det er liksom bare sånn, ok, det her går i dass. Og jeg bare kjente før jeg liksom hadde fått tak i fisken at jeg hadde dårlig samvittighet, for jeg skjønte at jeg kom hvis du klarer å lande den fisken. Har du selvfølgelig ikke med oss hov? Nei. Jeg tror om å ha med en hov, men det var sånn bitteliten flundre hov. Ja, har du ikke hatt med oss en svær uansett? Nei. Men så røyker jo den av da. Ja.
Ja. Svømte 2 meter bort, og så tror jeg du var litt sånn, ja, der er den gården. Jeg var sånn, nei, den er sint. Den er kjempesint. Den tar igjen. Den er dum som et brød. Kom igjen, vi hiver ut. Ja, for han er dum som et brød. Han var da. Ja. Og så hever jeg ut. Og så er det ganske kult å se steinbiten, hvordan han liksom eter seg bort gjennom og glefse. Mm. Og så der glefsa han igjen. Og da var vi litt sånn, du var sånn, vent. Jeg bare, ok. Og så ventet jeg en stund. Og så bare, puss. Ja. Skjøt jeg til, og der satt han, vet du. Men da var vi jo like uforberedt, og var litt sånn, å shit, ja, hvordan skal vi gjøre dette her da? Mm. Jeg står liksom og holder scenen, og sånn, ta hovedet, og du står liksom sånn, jeg prøver alt du kan. Men det er ikke lett, for han klikker jo i minken hele stedbiten. Han er jo helt vild. Ja, men da satt han ganske fint. Da kom du på en idé, så jeg var litt sånn, hva i helse vil du tenke med? Du hadde ikke mye troen på meg i det øyeblikket der. Bare sånn for å ha sagt ett ord. Hvis man skal... den skal sveives opp av egen maskin. Ellers er den ikke lov. Nei, han var til overflaten, og jeg var fiskekeddy og var med å lande. Ja, det er bare... Bare ikke prøv en gang å sverte seg der, liksom. Bare før dere får noe som helst sånn Lars Holte fra Stina her. Ja, nei, alle regler er fullt. Ja da, og vanligvis er det en plass der den tennstranden du kan dra den opp langs stranden også. Men her var det sånn... Det var jo sprintflå. Vi var liksom ute i bukta, var det sånn... det var flo, ja, for det første var det på toppflo. Og kvelden før var det jo sånn flofare, sånn på yr, at det var liksom ekstremt, så det var jo høyt. Ja. Og da var vi litt sånn, hva i helst ikke gjør nå? Ja, men greia da, så fisken kommer til overflata. Jeg ser at den sitter godt, så jeg senker pulsen litt. Tenker, ok, her må jeg bare være rolig, for jeg mister faen ikke den fisken for om 2 ganger. Altså, jeg skulle lande den fisken og hive den opp på brettet. Det var liksom gameplan. Det var altså planen. Jeg skulle ha stormer og scener, og så skulle du ta takkontrollen og klekke den opp i glaset. Ja. Da skjedde det ikke. Nei, så bare tenkte jeg, ok, bruker hodet litt grann. Vi er ikke så langt ifra land. Så grebber jeg Lina, og så bare holder stangen, sier jeg, og så går vi mot land. Hun bare, nei, er du gal? Og så drog han med, og så spreller han bak beinet på oss. Nei, vi fikk han opp da, på land. Og så var det jo muren opp gjennom det her, og stakka fisk. Det var ikke sånn behandling i en catch and release. Han overlevde. Han overlevde. Nå må dere. Det er faktisk fint. Ja. Så en pause. Sånn internettpause. Det var litt sånn på hakkeren igjen. Ja. Nei, så han landet jo da. Ja, fy fader der. Ja. Der kastet han opp gjennom. Det var helt sykt, faktisk. Det syke da, som liksom hører litt til historien, det er at dagen før så begynte hun å prate om at ja, det gikk an å vade på steinbit, og det var en eller annen her nede som hadde sagt at det var mulig å gjøre. Jeg liksom, sant? Mm. Ja, helt sikkert. Nei, altså, det er... Han gjorde det, sant? Og du bare sa han, ja, sier du så. Og så kommer du da dagen etterpå, og så er du faen med steinbit inn på grunn av det. Det er det sykeste jeg har vært med på. Og det var mye. For det skal jo nevnes. Ja, det var steinbitplassen i går. Vi var jo på skrubbeplassen, så vi skulle jo ikke ha steinbit. Det er jo da som er ting i noe, at HV er liksom mentalt forberedt på skrubber, til og med når vi kjørte fra plass til plass. Jeg så en putt ut forbi tunnelet, og var sånn, det var sånn skrubber, sant? Ja. Og så helt sånn klikket, så du er så forberedt på skrubbo, og så kommer du der og ser en steinbit. Altså, jeg klarte ikke å prosessere hva det var. Bare for å presisere det hun nettopp sa, når vi kjørte mellom sted til sted, så spottet hun da en skrubbe på asfalten. Så jævlig fokusert det er hun på fisking. En skrubbe på asfalten. Ja, det var en putt, så var jeg så formet, så var jeg så klikket ned sånn. Ja. Det er helt klart det at asfaltskrubben, den er ganske hard å ta. Jeg tror ikke det er landet noen der på havfiskeren enn å gjøre, faktisk. Nei, det er, altså der har du jo en rekke potensiale å ta asfaltskrubbe. Ja. Men apropos, sa du i sted, var det noe du ville si? Ja, men nå har jeg glemt det. Ja. Jeg har svelt da. Og det er gøy. Altså... Nå er det ikke så farlig. Nei, men greien er at nå har du med 2 pratsomme mennesker å gjøre på det, så du sliter litt med å slippe til det. Vigdal kommer aldri frem, stakker. Ja. Skal vi ta noen faste spalter? Jeg ser klokka går. Ja, har vi det? Ja.
Dette er jo episoden, denne vitsen ikke lov, men skal vi trekke frem utstyret først? Oh. Jeg glad for en gang skyld at jeg ikke sitter i Stavanger. Ukens utstyr. Det er en intern vits, og den må på plass uansett. Så alle de som føler seg krenka, de kan ta seg en kjempestor fiskebolle. Aha, det gøy. Ja. Det 10 poeng. Ja, men favorittutstyr å fiske med? Åh, da må være leitegeren lett. Ja. Easy peasy, tenker jeg. Ja. Fordi at det er lett, og det er gøy, og det er tungt, og du kjenner ikke hvert minste lille napp, og du kjenner liksom lettere hva det er for noe, om det er flatfisk, eller om det er en torsk, eller om det er en lyr, eller du kjenner liksom alt. Så det er lett. Ja, ja. Den er lett. Så var det ganske gøy med den stormen vi hadde i går. Det var første gang jeg brukte den, faktisk. Ja, jeg skulle til også nevne det, for det der er jo en sånn her låsen. Ja, isstang. Isstang. Ja. Ja. Også med baitkaster snelle på. Ja, men låsen der. Heavy. Eller de små? Nei, det er et godt spørsmål. Ja, det vet ikke jeg. Ok. Finner vi ut av det? Det kan være vi finner ut av det. Alexander? Ja, altså. Han sitter her med å jobbe. Den snella på isstangen min. Ja. Hva er det? Det er et godt spørsmål, okay. Faktisk. Ja, men vi lar det være med det. Det er i hvert fall når du går på stranda. Det viktigste er at utstyret er fra Seberg, Seberg, Seberg. Ja. Nei, når du går på stranda, så er det liksom det er greit å ha litt kontakt med det du holder på med. Så det er jo nesten en slags isfiske. Altså, du fisker jo nede i et vindu på en måte, eller foran vindu. Du har et begrenset område hvor du ser. Riktig nok, i går så var det så stille at vi gikk uten vinduet mye. Men isfiskestang der, det var en greie. Det var veldig kjekt. Ja. Det var veldig, veldig kjekt. Og det er ikke hver dag du lander liksom steinbit på sånn 3-4 kilo. Jeg tenkte tåle stonget her, men jo da. Ja, det gikk jo kjempefint. Det gikk fint. Ja, ja. Det var gøy. 3,4 kilo, ja. Da er det ganske sprøtt. Ja, det er sjukt. Nå tok jo du egentlig og trakk frem det utstyret jeg hadde tenkt å trekke frem. Så, jeg vet ikke, Simen? Ja? Ja? Trekk frem utstyret denne uka. Hvor lenge varer den vitsen her, egentlig? Nei, den varer for lenge. Det er nettopp det. Det er helt grei. Nei, det er gøy. Det er nye sneller de og stonger de. Da utstyret ditt utstyr vil jeg ha. Der. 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 Nå får jeg kjeft når jeg kommer hjem. Ja. Nei, vet du hva? Jeg må slå et slag for en rigg som ikke er å kjøpe, men som er å lage. Ja. Og oppskriften på den, den må du finne ut hvem Tim er i sosiale medier. Og så må du få oppskriften på den. Du skal lage en knytereel. Ja, det kan jeg jo også gjøre, men da må jeg få godkjenning fra svensken. Ja. For han har da vist meg et veldig bra oppsett for flatfisk, som har gjort at jeg har nå landet 3 rødspetter på en uke. Mine første 3 rødspetter noensinne. På bakgrunn av hans metodikk, og det er jo da den mye av det samme Tim bruker på og bryggefiske og sånt rundt om i Norge. Og han er jo en kløpper på isfiske og har faktisk en del NM, en rekker på bryggefiske. Ja, for der er han sterk. Der er han sterk. Der er han god. Han tar han med i båt? Ja. Nei, stakker Tim. Tim presterte jo bra i båt med bryggetakkel, så hvis du fisker den type ting, så blir det bra. Ja, ja, faktisk. Så det er all honnør til Tim der, og egentlig et oppskrift på et tokroksslep med glidebom og en variant av et shallow paternoster over. Ja, hvis du får da en inn velgelse av Tim til å dele oppskrift på den, så har du herved fått arbeidsoppgaven å lage en reel.
Ja. Så det må gjøres når den tid kommer. Og det blir stilt. Og, men det er jo også det å slå et slag for, det er jo strengt tatt å slå et slag for Panduro Hobby og alle mulige andre sånne steder som selger glinsende perler og ræl. Det er jo en sånn ting vi har begynt med, Simon. Vi sitter jo hjemme og sånn perlekvelder og sånn. Ja. Ja, det er litt rart. Jeg perler mer enn mine barn. Ja. Men det er et riktig formål, da. Så, det er det jeg gjør. Jeg perler mens de andre lager taklene. Det er der som er gøyest. Perler. Ja. Det er det ikke, da. Nei, altså, men helt seriøst, jeg hørte selv feil ut i sted. Men hva er det stonger de, det er snelle låg? Hva er det hette? Ja. Nå rår hun seg inn igjen. Nei. Jo da. Jeg så jo knallbra, jeg har lyst til å spille stang og snelle. Hva er det for noe? Ikke stang og snelle, nå er det, det er vel... Det er vel en Lightigger... Lightigger Spiral. Lightigger, det er kjempetunne, det er tunnere enn min. Ja, nei, det er bare en Lightigger, men det er en liten Lightigger. Ja, ja, og så snelle, det er... Det er en baitcaster snelle, egentlig. Nei, ikke baitcaster, han heter... Det er fjellet team. Beachcaster. Ja, da så kult du, det var da jeg mente ja. Da din. Det har med, ja. Jo, det er gøy, det er gøy. Det er humor, det er derfor vi legger det inn, så. Ja, ja, det er viktig. Det er kjempeviktig. Nei, altså, egentlig... Og der må Seberg ta seg en bolle, dessverre, fordi det heter bitchcaster. Det gjør det faktisk. nei, det er bitchcaster, snelle. Eller beachcaster og det er rett og slett fordi at jeg har ødelagt den andre snella mi, jeg mistet den i asfalten jeg hadde egentlig Lightigger snella ja, det var en skrubba du så i asfalten også ja, det var det, ja. Faktisk ja. Murte den i asfalten ja. Nei, men det er ukens utstyr for min del, jeg er litt usikker ukens utstyr for deg er venner i andre landsdeler ja, faktisk det er ikke kødd engang. Det har jeg fått benyttet med mye av i det siste. Jeg har telt mye poeng på andre mennesker i det siste. altså på tips og triks. Ja, det er godt poeng. Nei, men altså det er resultatet av et godt fiskemiljø, faktisk. Og sånn spøk til side, så er det... Ja, for det er en ting du må være forsiktig med nå i havfiskeren, at du ikke blir beskyldt for å drive med sånn henteguiding. Henteguiding? Jo, men det gjør jeg. Altså, det verste jeg vet det er når jeg får den der ja nei, jeg har fisket så mye og fått og leitet opp og så, det er jo bare piss folk spør jo hverandre om hjelp og jeg synes det er egentlig helt greit det er en hyggelig sektor å snakke og gi tips og råd og hjelp og... Ja. Sånn så du fikk større skrubber enn meg i går men jeg tenkte at ja, du var ikke helt fornøyd da altså, veldig bra sånn hyggelig av meg, men jeg kjente meg ganske forbannet egentlig, ja, når du drog den opp egentlig. Jeg var glad, men samtidig ble jeg sint. Ja, du er på en litt sånn god rull der nå, Martin, for tradisjonelt sett så har det vært du som alltid fikk sånn, ja, ja, jeg fikk 2 centimeter mindre enn deg, de får bare være greit. Ja. Er det du som liksom går og drar de største på turene? Ja, altså, jeg vet ikke hvor stor jeg fikk i Ålesund, men... Jeg lurer på om vi må ta en prat med Exona her og få ordnet på at det der ordner seg. Ja, kanskje. Og kanskje lek litt halv. Ja, jeg tror det er oppskritt, faktisk. så lenge du ikke begynner å fiske kveite, så er det vel greit? Ja, faktisk. Så, ja, for det blir litt dårlig stemning. Ja. De som tar den, de tar den. Ja, de som tar den, de tar den. La oss legge den ballen død. Så er det tilbake til hva som har vært fiske siste uken. Det tenker jeg meg og deg har gått ganske greit igjennom. Ja. Det har vært eventyrfiske her nede. Vi så til ål da. Ja, vi så faktisk ål da. Ja, den var redd opp. Ja, og sjøret. Ja, det må du fortelle om. Du husker i fjor, når jeg var i Stavanger, Simon? Ja, det gjør nok alle våre lyttere også. Ja, for da... jeg hadde en livesending fra Eivik. Her i Stavanger, og da kom det en sjøøret svømmende gjennom vinduet. Det var ganske morsomt. Det skjedde igjen når vi var ute på den samme plassen nå. Så der skal jeg ha med meg fluestangen en dag og prøve å få noen store sjøøret. For det var en svær kubbe. Og den først så smalt i leggen på meg. Jeg så ikke fisken. Jeg bare sånn, hva var det? Er du stokk skikkelig? Du bare sånn, å shit, det der var kraft. Ja. Det var heftig. Og så gikk vi litt videre. Og så...
kom det plutselig en kjøret sigen gjennom vinduet, så var det sånn, ja, jeg tippet 1,5 kilo. Eller 18, alt etter sånn. Cirka 50 cm? 550 cm, ja. Ja. 18 kilo. Tok du ikke den, du? Jo. Ja. Nei, jeg tippet han var sånn 1,5 kilo. Sånn... Så der må vi prøve litt grann neste gang i Stavanger. Så, ja. Men hva er det du har fisket denne uken da? Jeg har fisket skrubbe. Nei, det har jeg ikke. Jeg har fisket skrubbe. Prøvd? Nei, jeg har forsøkt etter lomre. Vi vet at du har fisket etter skrubbe. Ikke sitte og ljug på podden nå. Nei, jeg har ikke vært på fisket skrubbe. Helt seriøst. Du sa jo det. På 2 dager siden vi snakket med på natt også. Ja. Hva snakket vi begge nettene? Nå er det uttegninger. Du har vært begge nettene, du også. Altså, det er lov å ta en bomtur. Ja, jeg må tenke meg om. Jeg har vært på fisket først og fremst etter lomre. Ja, det er greit. Har du fått? Fikk rødspette. Ja. På 45, som nå er da min PB på rødspettet så langt. Har du fått rødspettet inne på den plassen? Ja. Ja, fy faen. Ja. På 45, så den er jo 10 cm større enn din. Mi. Jeg skal gå ned. Var jeg en liten tur, ikke i går, men dagen før, på en brygge i nærheten, bare for å slå hjel litt tid og se om det var noe skrubbe der. Det var kun sandflyndere. Ja. Og dårligere sandflyndere enn det jeg har, så det ble ikke noe sånn kjempeutdeling. Nei. Så har jeg vært en liten tur i dag med min datter i kanskje en time, i og med at jeg er litt sånn under hjulet i dag, med litt feber og sånn tidligere i dag. Så, du måtte ringe tilbake, for jeg ringte jo deg også, han ringte tilbake. Akkurat sånn, sånn dårlig samvittighet for sånn ekteskapsrelasjon og bare, du, det var ikke meningen, og så grinet på telefonen i sted. Han var tregen på fisketur, men han var på fisketur en liten time. Ja. Så vi var en liten time og prøvde etter noe berghylte og sånt, men det var mye napping, men ikke noe som ville sitte i dag. Nei, så er det neste ukens fiske. Kan vi begynne med... Ja, du kan fortsette. Ja, du kan begynne. Ja, jeg tenker øvre neste uke. Nå da var jeg søravind en stund, og det sier det ganske bra med øvre nå. Så jeg tenker også å stå på strand og kaste, ja. Ja, har du en strand du har sett deg ut da, ja. Kanskje? Ja. Ja. Så vi får se da. Prøve. Ja. Jeg kjenner øvre ned. Ja, den neste. Og så må jeg jo få... Kanskje i morgen kveld da, hvis vi går ut. Må få enda mer skrubber. Begge to må få mer. Ja, altså, det er 50 centimeter der. Det er store. Altså, dere kan ikke gi dere før dere har 120 poeng på skrubber. Nei, det er det jeg tenker. Vi har jo sitt 2 stykker med kalt kveter, liksom, så vi må jo få. Ja, det var litt irriterende i går, fordi at, som vi innledningsvis pratet litt om i episoden her, så dunket reka med nese på skrubber der, som var 50. Som nektet å ta. Og så ble det skikkelig stille i andre enden. Ja, men jeg sitter og regner hva dere faktisk trenger. Det er 50. Ja. For 49 så er det 119 et eller annet, og så 50 så er det 121, et eller annet, hva det var. Men samme år har 50 sankt, og det er faktisk gjennomførbart. Og problemet mitt i går var det at først så kom jo denne steinbiten, det gikk jo litt tid med å måle og styre og juble av bilder. Ja. Og så var det liksom bare sånn, faen, det ligger jo skrubber her på 50, sant? Jeg må ned og ta den skrubber. Og så skulle jeg da sjekke til kalenderen min på jobb, for jeg skulle jo være på jobb da 6:15 i dag, så jeg måtte stå opp 6:15. Og når klokken nærmer seg sånn 2:30, og det er 30 minutter å kjøre tilbake på hotellet, det er, altså, jeg er sånn på underskudd på søvn om dagen. Jeg skal prøve at du ikke har mer påstående i øynene. Du klarer deg kjempebra. Ja, takk. Det tar jeg som et enormt kompliment, ja, faktisk. Jeg føler meg påkjørt av et godstog. Du jobber, og det er helt vilt. Ja. Ja, nei. Så... Du lakk jo det med drekten, så du var jo kliss. Så du måtte jo på med Alexander sin vader og bytte bukser og stod der. Altså, det her er en historie.
Men nå må, nei, nå må jeg faktisk, jeg må bare ha en liten sånn 2 minutter med statistikk her. 30 sekunder. Ok, ja. Men hvis dere klarer å få en på 50, så det Hall of Fame i havfiskeren. Oi! Det Henrik. Altså det førsteplassen på artsfiske. Nei. Foran Henrik Stengran. Eller Henrik Grusby. Nei. Oi, oi. Ja, den har kommet til svi for. Beklager, Henrik. For der det 49 som registrert som toppfisk. Hvor mye blåser du ute nå? Både på artsfiske og på havfiskeren. Se på hvor det vindstille. Så på havfiskeren så går dere også da forbi... Altså på havfiskeren så ligger det da 49, registrert på Lars Holte og Sten Inge Pollan. Spitt. Og den din på 45, den så vi jo desidert mindre enn disse to kveitene som jeg kalte de. Ja, den... Vi vet jo at de ganske mye større. Ja, det 50, sant? Shit. Det seriøst? Ja. Oi. Men for å få 120 poeng så må vi 50. Hvis jeg får den da, da har jeg har jo brossmenn, den på 10 kilo, den tror jeg ikke klarer å slå. Og så har jeg rødspetter på 2,1 kilo, den tror jeg heller ikke slår. Da har jeg, hvis jeg får den da, så har jeg 3 i hvert fall jeg ikke kan forbedre. Mm. Da det bare gøy, fy fader. Det blir krangling på den stranden, jeg går uansett hvem som får på 50. Men vi har jo sett to, men problemet den samme, men vi tror ikke den samme. Det to svære monster. Ja, for den ene, den veldig markant. Den andre, det veldig langt gale. Ja, og så den veldig spraglete. Og så den ene, den veldig slett farge. Ja, det er masse farge. Jeg var litt sånn, den skrubba, det var litt, ja. Ja, det i hvert fall ikke en sandflyndre, for da det verdensrekord i et eller annet. Det var ikke så runde som sandflyndre, og så kan det ikke være. Men da det faktisk to. Ja, nei, det er skrubba. Oi. Men nå skal vi faktisk sjekke også de faktiske Norgesrekordene. Der jo problemet at jeg går bare på kilo. Ja. Men den fra 2004. Ja. Men den på 2,93 kilo. Bare. Men vi jo i gytemodus nå, ikke det da? Jo, det skulle være mulig. Det vil følge Roger nå, for du ser jo at de buler jo opp, de kjempesjukke liksom. Altså, en annen fun fact da, som ligger rett under, men jeg bare må ta den siden jeg så nå, og det at rekordenrekken på slimål er 120 gram fra 1982. Ja, det er helt verden. Jeg har ikke tenkt å prøve å ta en rekk på slimål. Slimål det ekleste dyret som finnes på denne kloden. Tatt etterfølt av havbjørn. Så ja, jeg er ikke redd for krypdyr, men slimål, altså den eter deg, altså den lager borrer bare et hull i magen på deg, og så spiser han seg inn i magen. Du får ikke klene og rene for seg, sånn, hvis du får slim på deg, det går ikke vekk, du har det søppel, det har vi opplevd for å si det sånn. Ja, nei, de dyrene der kan holde langt borte, men nå har du fått din del statistikk på deg. Sorry. Ja, det går helt fint, men neste ukes fiske, hva skal du fiske, Simon? Neste uke, da må jeg... Du sa, du har fått inn din del statistikk. Nei, det har jeg ikke. Nei. Neste uke, eller de kommende ukene, altså det som disse to, er skrubbe og lomre. Det er kun de to som gjelder hele april. Ja. Og til neste måned igjen, så begynner vi å komme inn i... statistisk error, rett og slett, fordi det for mange partsfiske som registrerer ting i juni-juli. Mens neste måned, mai, da begynner utgangspunktet rødspetten og sjøretten å virkelig være i fart. Altså, men du mangler jo sjøret. Ja. Ja. Jeg har vært egentlig det meg, men jeg har liksom... Men jeg vil slå i hele det sjøret-greien litt, for sjøret er fisket siden jeg var en liten guttunge. Og den beste tiden å fiske sjøret på, ikke sikkert statistisk sett, men når du får... Altså når du får børstemarksvermingar, så klikker sjøret langs stranden. Og hvis du da fisker med flue og børstemark-imitasjon, hvis ikke du da får sjøret, så må du bare slutte å fiske sjøret.
Ja, og hvis du ser på postene til Asgeir nå, så skal det ligge an til børstemarkgyte eller sverming ja. Nå i strendene på Sørlandet nå de kommende ukene. Det vil da si her oppe i begynnelsen av mai. Ja, det jo faktisk det. Så jeg har begynt å røre på seg vidt nå. Ja, men der gjelder det å gå strategisk til verks. Ja. Det er sant. Og så kan du jo være heldig å få en slenger, og så hvis du kjenner spottene som er bra, så kan du ta det inn. Så der er statistikk er bra, men jeg er litt sånn på gamle tradisjoner og sånn der. Nå skulle jeg ha en kommentar her. Skulle du? Ja, av deg. Ja, ja. Så du ventet på den i stillhet, liksom? Jeg gjorde det. Så det er ikke ofte det blir stillhet herfra, men ja. Nei, men det er jo litt fisk, da. Du har jo tatt ditt fiske. Hva jeg skal fiske? Jeg skal fiske strubbe på 50 cm. Det er det eneste som gjelder akkurat nå. Når jeg kommer hjem igjen, så er det lomre. Når du kommer hjem igjen, så skal vi ta oss en tur i bomturskruta etter gammelt. Det skal vi faktisk. Vi skal fiske litt lysing. Og så skal vi bare ta den lysingen på 120 cm med en gang, bare så vi er ferdig med den. Ja. Slipper vi å tenke på den mer. 125 cm faktisk. Nei, du holder på. Jeg har god plass, og så gir den til meg når jeg kommer i sommer, så det finnes. Ja, jeg kan være at jeg har lovet å fiske lysing. Muligens. Ja. Ja, det tenker jeg går. Når vi først fisker lysing, så har vi plutselig fått en par-tre blå kjeft. Så begynner du å bjude på svart hår, og så... Men, svart å ha med bra her også, så jeg tror ja. Det går fint. Det er bare Daniel og Lise, ikke svart å. Ja. Det er Anders på mitt lag, Team Henriksen, som leder faktisk med svart å her hos oss, når vi besøker oss i Stavanger, så den har vi her. Ja. Er det hans Daniel, artig og fant det? Han, ja. Ja. Å, ja. Ja. Ja, ja. Ja. Min far var jo Mr. Geir Helge Jakobsen. Han var jo oppe og pustet han i nakken her for litt siden. Han ringte meg, han bare svart hår på 52. Det er ganske bra, ikke det, sier han. Jeg bare, jo, det er helt ok, faktisk. Jo, det er Anders Henriksen på laget mitt. Og så er det Geir, ja, din fatter. Yes. Ja, med 52. Han med raske skolbriller på fiskarket. Ja. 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 Nei, jeg beklager jeg fatter og mobber deg for raske solbriller, men det er stilig. Da er vi gjennom faste spalter da, ikke vi? Jo, og da skal vel du etter gammelt av introdusere. Ja, skal jeg få lov å si det nå? Nei, på ingen måte. Du har ikke stilt den lenger. Det kan du velge selv. Ja, nei, da er det den gode gamle oppfordringen. For den kommer alltid litt boost på. Alle tenker, å shit, det har jeg ikke tenkt på. Men hvis du skal komme med en på sparket... Her må jeg bare skyte ut. Begynner ikke vi å bli såpass forutsigbare der? Ja, faktisk. Ja, det. Hvis det en ny lytter ikke har fått den med seg, så har ikke den... Nei, gjest ikke har fått den med seg, så har ikke gjesten hørt nok på podden vår, faktisk. Men det er jo en oppfordring til alle sportsfiskere, og det kan være en sånn veldig seriøs en. Det her, nå kan vi bli alvorlige. Og ta det litt ned. Eller det kan være noe gøy. Men en god oppfordring. Ja, hva oppfordring har du, Martin? Nei, det er jo du som har kommet med. Fisk? Ja, så til sportsfiskere. Ja, fisk. Fisk. Fisk meg. Hvilke tider du har. Ja. Egenom, og ikke gi deg. Sånn som en av meg sier, vi skulle ut og ta 2 timer. Altså, det er stort sett aldri under 8 timer. Det er 8-10 timer vi holder på. Hver jækla gang vi vil fiske. Ja. Vi gir oss ikke. Nei. Det, vi klarer ikke. Vi bare vil fortsette. Fiske. En klassiker, det der også. Nei, nå, siste nedslippet. Og der får du fisk. Og så får du fisk, og så går det 3-4 timer til. Ja. Lett. Nei. Bruk tiden du har, fisk, egen, og ha det gøy. Det er det, så, ja. Det er terapi, det er deilig, det er magisk å fiske. Det er det beste som finnes. Ja. Uansett. Men apropos, aldri gir seg. Ja. Tusen takk for at du møtte opp, Alice. Veldig gøy og kul å ha med. Tusen takk for at Martin fikk middag. Det var hyggelig. Og så tenker jeg vi sier tusen hjertelig takk til alle som har hørt på. Og så sier vi like and subscribe og si jo hei. Jeg skal ha siste ordet. Inn på YouTube.
abonner på denne forbanna kanalen vår, for vi trenger noen følgere der også. Han ikke så forbanna, det bare kanalen vår. Team Bomtur, YouTube, ferdig. Jeg orker ikke, så da, du stopper den der. Det nice. Det nice? Ja. Det nice? Ja, det nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei. Nei, nei, nesten ikke. Nesten. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja. Jeg har fisket. Ja. Har vi laget sånne ting hvis jeg sånn?